Hvilke skøyter er det du går på? Fortell hva slags skøyter du bruker. Jeg bruker sånn vinterskøyter. Vinterskøyter? Det hørtes kult ut. Er du bra? Er du flink, eller? Jeg vet egentlig ikke. Skøytebygda Jevnaker, som har fostret Ivar Ballangrud, Hans Engnestangen, Jørn Didriksen samt Maren og Sverre Haugli, har kjempesuksess med sin nye skøyteskole. Det gleder formannen i Jevnakers skøytegruppe. For oss er det viktigste å rekruttere flest mulig til å være aktive på skøyteskolen. Så derfor så legger vi mest effekt nå på det minste kontra det største. Men det har jo vært en formidabel suksess. 70-80 unger. Er du overrasket over interessen? Det er ny rekord for Jevnaker skøyter med 70-80 barn på skøyteskolen, og det er vi veldig, veldig fornøyde med. Hvem er det som kommer hit? Er det bare Jevnaker folk, eller kommer de fra hele distriktet? Nå er det primært distriktet med fokus på Jevnaker, men også primært av Hønefoss folk og fra Gran, Lunder og den siden. Hvorfor har skøytesporten blitt så enormt populær på, eller i skøytebygda Jevnaker, må vi kunne si? Det er litt vanskelig for å kunne svare på. Vi prøver så godt vi kan å rekruttere og være ute i media på skoler, barnehager. Så vi har gjort litt innsats nå for å prøve å liksom få spin-off på skøyter. Det har vi lykkes med i året, ser det ut for. Og det skal pina du ikke stå på innsatsen når barna kliner til med nyslipte skøyter. Det dere ser her er ekte idrettsglede. Fortell hva du heter da. Vilde. Er du Vilde? Vilde, er det moro å gå på skøyter? Ja. Fortell hvor gammel du er og hvor lenge du har vært her. Jeg har vært her i 4 år, og så liker jeg å gå på skøyter. Har du vært her i 4 år, nesten før du ble født da, Vilde? Nei. Hvor gammel er du da? 6. Så det er nesten i 4 år. Er det riktig, mamma? I hvert fall 3. Ja. Så Vilde, du begynte veldig tidlig du da. Ja. Fortell litt hva du synes er mest moro når du er her. Jeg synes det er mest moro å gå på skøyter på treninga. Hvor mange ganger er du her i uka? Aner ikke. De er veldig glad i å gå på skøyter. Synes det er veldig morsomt. Og så var det jo et veldig fint tilbud da, når det var gratis skøytetrening. Mm. Er du overrasket at det var så mange barn her? Egentlig så var jeg egentlig det, ja. Mm. Hadde ikke tenkt at det var så mange. Ja, så har vi vært flinke til å mobilisere, til å skape entusiasme innad i klubben. For vi ser at det er nødvendig med rekruttering. Vi har ikke vært gode nok på det. Så nå har vi skapt vi har skapt mer entusiasme rundt det. Jeg synes det er kjempeviktig at han skal være med og lære å gå på skøyter. Og han har begge forlener som er ikke gode å gå på skøyter, og det er en flott tilbud fra Jevnaker. Og det er ikke alltid alle kommuner tilbyr det. Så jeg er veldig fornøyd, og ja, jeg har lyst til at han skal lære å gå på skøyter. Men før vi går her nå, skal vi gå felles over på andre siden. Husker du hvorfor vi skal gjøre det? Ja. Ja. For at man ikke... Ja, vi må se alt for, så vi ikke krasjer med de som går fort på isen, ikke sant? Så alle går etter Marie, og så er det Marie som sier nå vi får lov til å gå over på andre siden. Kunstisbanen midt i sentrum av Jevnaker har skapt et miljø som svært få skøyteklubber kan skilte med. Så gjenstår det å se da, om det kommer nye verdensstjerner fra skøytebygda.